Hei hei, og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen min. Jeg tenkte å i dag vise dere hvordan jeg lager sugar cookies Halloween edition. For de som ikke vet hva sugar cookies er, så er det, hva skal jeg si, hvite kjeks som ligner på pepperkaker, basically. Men som smaker litt mer vanilje. Sugar cookies er veldig populært i USA og sånt. Det er jo en amerikansk kjeks eller kake. Men jeg prøvde å lage det til jul i fjor og syntes det var utrolig godt. Det var veldig enkelt også. Så jeg tenkte å lage det igjen i år, og da kan jeg egentlig bare starte. Da skal jeg ta dere med på kjøkkenet. Som dere ser så har jeg ikke så veldig stor plass her på kjøkkenet. Jeg har den lille benken her som jeg baker på. Men dere ser jo hva jeg gjør her på benken og kjøkkenmaskinen og sånt. Så da kan vi jo egentlig bare begynne. Jeg kommer forresten til å linke oppskriften i infoboksen, den jeg bruker. Og først jeg begynner med er 150 gram mykt smør, som jeg bare har i mikseren. Jeg har forresten vasket hendene mine nå, så skal jeg gjøre det. Nå har vi oppi 300 gram hvetemel. Jeg glemte forresten å si at det er viktig at smøret er mjukt, så la det stå på benken i noen timer sånn at det blir ordentlig mjukt. Og 2 teskjeer med vaniljesukker. Til slutt så har vi oppi 150 gram melis. Da skal de tingene bare piskes sammen og smuldres opp før vi har oppi den siste ingrediensen. Sånn smuldrette, så er den klar. Da kan vi ha oppi et egg, og så bare kjøre det sammen. Nå har vi fått en deig som skal settes i kjøleskapet en halvtimes tid. Og da putter jeg den bare oppi en sånn pose. Du kan bare putte den i plastikk også. Men jeg bare putter den i en pose, for det var det jeg hadde. Jeg skal deien inn i plast, eller en plastpose, eller ja. Og nå skal den stå i kjøleskapet i 25 minutter. Så kommer jeg tilbake når den er ferdig. Da er deien ferdig og har stått i kjøleskapet en liten stund. Det ble litt lenger enn 25 minutter, men det går bra. Da begynner du bare å kna den litt på en melete overflate. Så deler jeg deien bare i 2 omganger, siden jeg har litt liten plass å jobbe på. Så er det bare å kjevle ut deigen. Dette blir jo nesten som å bake pepperkaker, så dere skjønner jo konseptet da. Bare pass på at den ikke blir for tynn eller for tjukk. Fram formene dine. Jeg har da kjøpt 2 nye former, som er denne, som er et gresskar, og denne, som er en flaggemus. Her kjøpte jeg på slikkepott.no, som er en sånn, hva skal jeg si, bakenettbutikk. Men jeg har også sett at de har sånne her typ Halloween-former på Nille, Jernia. Men hvis du ikke har det, så kan du jo også lage en Halloween-katt. Eller et, holdt på å si, bein. Knokkel. Eller så kan du rett og slett bare ta en vanlig pepperkakemann, og bare pynte den som et skjelett. Så har du alternativer også. Hvis du ikke har mulighet til å kjøpe. Ja, så er det jo bare å stikke det ut, sånn som dere gjør med pepperkaker. Stikke ut resten av disse her, og så kommer jeg snart tilbake. Da er første brett klart. Disse skal da stekes i ovnen på 180 grader i ca. 10 minutter. Da er de ferdige, og nå har jeg plukket ut noen som er kalde, sånn at jeg kan vise dere hvordan jeg ville pynte de. Eller hvordan jeg vil pynte de. Jeg har lagd oransje melis der, svart melis der, og vanlig hvit melis her. Så vi kan jo egentlig bare begynne med gresskaret. Jeg har jo da bare blandet vanlig melis og hatt opp i oransje konditorfarge.
Jeg gidder ikke å ta det opp i noen sprøytepose nå. Så jeg bare smører det på. Jeg håper det er tjukt. Sammen melis, så bruker jeg bare melis og vann, egentlig. Jeg vet noen pleier å bruke eggehviter også. Men jeg valgte å ikke bruke det nå. Og så tar jeg litt svart opp på toppen. Ja, det ble litt gris, men sånn ble det. De skal jo da selvfølgelig stivne. Så skal jeg ta en sånn, som egentlig er et sånn grillspyd, men som jeg bruker til å bare sjekke kaker og sånt, om de er ferdige. Så dypper jeg den litt oppi. Skal jeg prøve å lage to øynene. Jeg tenker å prøve å lage en liten munn, hvis jeg får til det. Det jeg gjør er at jeg bare dypper oppi melisen. Da prøver jeg bare å tegne, men det var ikke så lett. Det ble ikke det peneste gresskaret, men det ble noe. Så kan vi jo pynte den svarte katten. Den tenker jeg bare lage helt vanlig svart. Så da bare smører vi på. Dere ser jo ikke hva jeg gjør. Det blir jo ikke det beste, men det blir noe. En svart katt. Da har jeg bare tørka den her, og tenkte jeg skulle prøve å dyppe den i det hvite. Skal vi se. Jeg skal jo da prøve å lage en sånn knokkel, hvis det går. Forsøk på en sånn knokkel, eller bein. Da har vi jo da flaggemus, som jeg også bare kommer til å ta helt vanlig svart. Sånn. Det blir jo litt søte, da. Så har vi da denne vanlige pepperkakemannen, som jeg har litt lyst til å prøve. Jeg legger trykk på prøve, og lager et skjelett ut av. Det er ganske simpelt da, men vi kan prøve. Okay, det her ble jo ikke så ille. Det ble ikke så ille det. Ja. Så har jeg noe jeg tenkte jeg skulle bruke på... Så har jeg litt glitterspray her, som jeg har lyst til å prøve å bruke. Så det er sånn du bare skal sprute ut med en sånn pumpe her. Men det tror jeg ikke jeg skal gjøre på benken, det tror jeg skal gjøre over vasken. Så jeg kan jo ta med flaggemusen og gjøre det kjapt over vasken. Jeg har dessverre ikke så veldig lyst til å filme vasken min. Det ble da en litt glitterende flaggemus, jeg vet ikke om dere ser det så godt. Der ja. Glittrende flaggemus. Det ble veldig, veldig kult. Det skriver jeg på hendene. Den sprayen her har jeg forresten kjøpt på Søsteren i Grene, så den er lett å få tak i. Jeg har lyst til å prøve på katten nå. Som sagt, det er litt sølete, men ja, bare gjør det over vasken. Sånn ble den. Glittrende.
ser dere noen av de jeg har pyntet nå. Sånn. Ja, det ser ikke så godt, men jeg kommer til å legge ut bilder og sånt på Instagram. Jeg har pyntet noen av kameraet, med tanke på at kameraet mitt gikk tom for minne. Jeg håper dere likte denne videoen her, og syntes at kjeksene ble litt fine. Men jeg tenkte jeg bare skulle avslutte denne videoen her. Håper dere likte denne videoen. Gjerne gi den en tommel opp. Gjerne kommenter hva du syns om kjeksene, hva du syns om selve videoen. Det var veldig, veldig gøy å pynte de, og så ja, bare gjerne fortell hva du syns om sånne her type matlaging eller bakevideoer. Men vi snakkes i neste video. Ha det bra!